Det er veldig hyggelig å være programleder. Nå er det da nosisme. Visste dere at dopamin, belønningsstoffet dopamin, utløses når man hører på musikk? Det er det samme stoffet som utløses ved matinntak, hvis man velger å ta dop, og når man har sex. Yes, it's the good drugs. Og jeg har skrevet en låt om dette gode dopet. Egentlig om musikk, som er det beste dopet jeg kan tenke meg. Og den heter The Best Drug. Music was made for dancing. Music was made out of love. Music was made for dancing. Music was made out of love. Et menneske i det 21. århundre har ikke én intelligens, det har mange intelligenser. Kommenter. Ja, for det her var jo det vi møttes og diskuterte i sommer også. Kjennskapet vårt begynte jo med at du sendte meg en melding og spør, hei, kan jeg få et blu til forsiden av boken min? Og at jeg svarte, jeg hater IQ-begrepet. Men altså, hvis 21 intelligenser er type lesehastighet og evne til å sette seg inn i stoff fort, så er jeg høy intelligens på det. Derimot, hvis en annen type intelligens er prøve å finne fram på et sted du ikke er kjent fra før, så tror jeg er redd for at den intelligensen min faller under skoene på det, eller noe sånt. Altså, da trenger jeg en hjernetransplantasjon. Vi bruker jo ordet intelligens forskjellig, for du bruker jo ordet intelligens og mange forskjellige egenskaper, mens jeg bruker det mye mer avgrensa. Men det er på en måte greit, bare vi er klare på hvordan vi definerer det først. Ja. Det er en grunn til at han fyren står der nå, tror jeg, sånn at vi bør vel gå videre. Så en ting jeg har lært er at intelligente folk har ofte problemer med å holde tida. Gratulerer med denne veldig fine boken. 97, altså... Nei, 87. Ja, nettopp, ja. Ja, men ok, ja, det er bra, men... Da skjønner du at du har lyst til å skrive om hjernen, du er liksom selvopptatt på en måte. Det har jo vært denne boken heter jo Hjernen er stjernen, og det er en slags feiring av hjernen. Hva er vitsen med bevissthet? Hva er vitsen med at vi er til stede i verden? Hvorfor kunne ikke alt bare vært reflekser som foregikk uten at vi var her? Hvis vi tenker at bevissthet er det at vi liksom er at vi er observante på sansene våre, da. Ja. En ting er det at vi liksom ok, vi ser en bil som skrenser mot oss, ja. Og så ok, vi hopper unna på refleks uten at vi må heldigvis ikke stoppe opp og resonere. Men for å på en måte kunne lære det til en annen gang, og på en måte vite at, ja, ok, nei, men når det, jeg kan ikke bare gå rett ut i veien nå, for nå er det nullføre, og ja. Nå er det glatt. Og så det at du kan, jeg tenker at det øker overlevelsen vår, at vi kan lære våre feil og ta veloverveide valg basert på tidligere erfaring. Ja. Hjernen er jo... det mest spennende organet vi har. Vil du nesten si at hjernen er stjernen, eller? Ja, jeg ville sagt det. Ok, tusen takk for at du ville komme, og gratulerer med denne boken.